Velkommen til Plateholder sommeråpent. Første episode. Første artistintervjuer Lavrans. Ja, Hvordan går det? Det går veldig fint. Ja. Litt hektisk i systemet, men bra. Ja, for det kom vi inn på hvorfor det. Kan ikke vi begynner rett på. Hvem er du? Hvem er jeg? Det verste spørsmålet. Ja. Jeg vet ikke, jeg heter Lavrans da. Jeg er en artist, jeg vet ikke. Hva skal man si om For det? det er mange som kjenner deg kanskje fra The Voice. Ja. Kan ikke du fortelle litt sånn Kan ikke du bare ta og fortelle? Ok, fordi jeg er masse om The Voice. Så har jeg for eksempel, hvordan er det når. Fordi i ditt tilfelle da, så snudde jo. Det var jo Jarle Bernhoft som syntes jeg. Ja, stemmer. Helt på slutten. Siste sekund. Ja. Hvordan var det opp til det? Ganske grusomt egentlig. Men ikke fordi jeg ikke syntes det, men fordi jeg bare følte at det var hørtes jævlig ut. Så, ja, og Fordi du går, så det er en audition, og så går du på, og så begynner låta. Ja. Og så, for da er det, for det er jo ikke er det noe tidspress på hvor lang en låt kan være før du ikke kan synge mer, eller er det en sånn du kan synge en hel låt helt ut? Helt ut. Du kan synge en låt helt Ja. ut. Okay. 2 minutter er det. 2 minutter, ja, skjønner. Og du kunne velge låt. Du valgte hvilken du ville. Ja, liksom. men de kan si at den kan du ikke ta. Og så må du Ok. velge en annen. Ok. Men jeg fikk min da, heldigvis. Så gøy, ja. Mm. Og det var Stay, ikke sant? Nei, det var Human. Stay var scene. Vi må starte på nytt! Men det var Human, og da var det, når folk ikke på en måte snudde seg, merker du på en måte energinivået? Nei, ikke da. Jeg blacka ut typ. Så jeg tenkte ikke noe Ja, om du at jeg gjorde ikke syntes- Ja. Jeg var bare, jeg får egentlig ikke lov til å si det, men jeg må bare si det. For nå kan jeg ikke si det lenger. Jeg var den første av alle. Nei! Jo, aller første av alle. Så den første bolken, Ja. første personen ut. Så da var det sånn ekstra nervepirrende. Så du var første av hele sesongen? Hele liksom. sesongen. Så det var liksom Nei. ekstra. Jo. Det er jo Celine helt kan, sykt. Det setter Celine kan alltid backe det, helt. for hun var der. Ja. Helt du nytt var der jo. perspektiv. Ja, det var, altså herregud, det må være. Ja, det må jo være et helt nytt nivå med stress. Ja. Og så har jeg nesten ikke vært på scenen før heller, så det var bare sånn nei, jeg vet ikke. For jeg tenkte jo kanskje at Jeg tenkte jo kanskje at dommerne. Fordi hvis jeg ikke husker feil, da, så er det dommerne har en viss antall artister de kan ha. Så de må være litt sånn var på hvem de velger, Ja. kanskje. Helt klart. Så jeg tenkte Så de kanskje siste at folka, de er vanskeligere å bli valgt, holdt jeg på å si. Ja, Så- selvfølgelig. Men da altså, det å spille først, Det å og spille så først også. snur det seg helt. Men Var du er- happy med Jarle, forresten? Ja, veldig happy. Veldig happy. Ja. Vi må jo spørre, hvordan er Jarle? Altså, hvordan er han som en person? Hvordan er han Veldig å jobbe fin. med? Veldig fin. Veldig fin å jobbe med. Veldig fin person bak. Ja. Ekte. Ja. Ja. Interessant, morsom. Ja, han virker jo, han er jo for meg da, en av de kuleste og feteste musikerne vi har i landet. Altså, han er jo, det er jo Jarle Bernhoft, det er liksom geni, ja. geni. Ja. Og jeg syns at jeg syns det passa, at det var liksom dere to som det ble liksom, Ja. Det ble en bra duo. Ja. Ja, han er en kunstnersjel, og han har holdt på lenge. Ja, Mm. han er dritdyktig. For Ja, virkelig. du kom jo ganske langt. Ja, det gjorde jeg. Ja, det gjorde det. Du kom jo faktisk til superfinalen, rett og Ja. slett. Og du fikk jo synge med, Jarle. Hvordan var det? Sjukt, det var så mye energi. Ja. Ja, det må være kult. Ja, det ble for mye nesten. Ja. Fordi, var det mye øvinger også? Altså, sånn var det uken? Altså, hvordan? Nei, det er ikke så mye øvinger når det er sammen, men det var vel 2 ganger kanskje sammen. Ja. Jeg husker det egentlig ikke, Ja. så jeg kan ikke si Ja, det ja, helt sikkert, herregud. men Nei, jeg tror cirka 2. men det var vel et minne for livet, det. Ja, på noen virkelig, måter. virkelig. Og han er så veldig i det, i Ja. musikken, og veldig magisk å se og lære av han også. Da. Ja. Det må være mye, for han er liksom en entertainer også. Det er Ja, ikke bare det at han er god på, han er liksom hele pakka. Ja, virkelig. Men de virkelig. andre dommerne, var det på en måte, hadde du mer samtale med de? Altså, hvordan fungerer det nå er på en måte Bernhoft din dommer da? Snakker du med de andre dommerne underveis, eller er det? Litt sånn Ja. sier hei liksom, og sånne Ja. småting, men det er veldig Ja. lite. Du får ikke noe sånn feedback generelt fra dem, eller er det? Jo, når du går av scenen etter å ha opptrådt og liksom kommer videre fra live, da var det ofte at de kom opp på scenen og snakket med de snakket med. Da. Ikke sant, ikke sant. Da fikk man tilbakemeldinger, og ja. Ok, Så det var ganske stort. Ja, så det var faktisk at altså, man får noe ut av det sånn sett også. At, altså, du spiller ikke bare, og så går du av. For det har Nei, jeg tenkt på som musiker selv. Altså, en ting er å være med på The Voice. En annen ting er at du skal også synge musikk
foran liksom, dommere som jævlig dyktige i tillegg. Kjempedyktige. Ja. Og det må være en stressfaktor i seg selv. Var det noe du tenkte på under liksom, prosessen? Nei. Prøvde ikke å fokusere på det, egentlig. Tenkte heller mer på hva jeg skulle si, og hva jeg skulle formidle i sangen. Men ja. Jeg tror min største fiende var egentlig ikke dem, men meg selv, egentlig. At jeg dømte meg selv, da. Men det la jeg litt vekk over tid. Men det, du gjorde det? Ja, mer og mer. Hvordan utviklet det seg fra, hvordan var utviklingen fra første på en måte audition til finalen da? Helt annerledes. Finalen var kanskje litt mer stress igjen. Det var det, ja. På en måte, for det var så mye, det var så jævlig varmt. Det det første. Var det det? Det var helt enormt varmt. Hvis du ser... Apropos, kan du skulle åpne vinduet? Det litt varmt her også, egentlig, ja. Fordi jeg kom på sånn, jeg tenkte sånn, for jeg tror ikke man hører det som ute så ille. Og hvis vi skal sitte her litt, så kan man bli litt badstue. Men det var varmt. Du sa, føler du at man... Du skulle til å si noe... Ja, hvis du ser på tapes, før jeg skal synge den finalesangen, så ser du på øynene mine, så sånn, ene sånn litt mer åpen enn det andre, for jeg så sjukt sliten, for det så jævlig varmt, og det så sjukt press. Det så mye greier. Det live også, ikke sant? Ja. Så skal de opptre 2 ganger etter hverandre, og så fikk du akkurat vite at du kom videre til superfinalen, og så egentlig så holdt jeg på å svime av, for det så jævlig varmt, og så var det bare, nei, det var så jævlig. Og så du glad, og så det, du må rett. Ja, nå skal du synge dritbra, liksom. Nei. Så det veldig sånn, merkelig opplegg. Men alt i alt så du fornøyd med at du meldte. Du hadde ikke gjort så mye musikkting før. Nei, nesten ingenting. Så. Og det jo veldig spennende. Jeg leste et intervju at du har jo din far som manager, og han visste ikke så mye om at du sang. Nei, men jeg har ikke sunget så mye, ikke sant? Eller sånn i hvert fall foran folk. Så det ble veldig... Ja, han visste liksom ikke at jeg sang sånn. For hvis jeg sang, så var det hjemme alene. Hvis de kom hjem, så hørte jeg den kjørt på gården. Ja, så stoppet jeg å synge, liksom. Ville ikke vise det fram, hvis det var skummelt. Fordi, jeg la jo merke til da, i forhold til, altså, din deltakelse i The Voice har jo fått mye oppmerksomhet på flere grunner. Du har jo helt ekstremt mange views på TikTok, blant annet, som ikke... Du har ikke lagt ut noen av disse videoene? Nei. La jeg merke til. Ikke selv aktiv sånn. Du har ikke lagt ut noe av de videoene på TikTok, men altså det flere millioner views, og på YouTube også, på The Voice Norge, så det dine videoer som får mest. Og du har jo du bringer jo noe til dette talentshow som kanskje ingen andre før har gjort, og det jo image på mange måter, mer enn bare det man hører gjennom vokalen. Ja. Det så mye mer, føler du. Og det jo altså, kostymemessig, da. Det du har på deg, denne utstrålingen. Hvis vi skal gå litt inn på det valget der, når kom det? Veldig random, egentlig. Eller jeg alltid elsket scenekunst, da, og antrekk og uttrykk, og veldig kreativ av meg, alltid elsket design og sånt, men jeg har ikke gjort så veldig mye av det selv, i hvert fall ikke på scenen og sånt. Jeg har så vidt stått på scenen, men når jeg gjorde det, så var det bare vanlige klær, og jeg tenkte ikke at jeg skulle melde på The Voice og liksom gjøre en sånn greie. Det var ikke planlagt, men så rett før, en måned før kanskje, jeg vet ikke. Det var et antrekk jeg hadde tenkt på en stund, som jeg hadde sendt til Celine, og det var det jeg skulle gå for. Men så rett før så var det sånn, jeg fikk et bilde opp i hodet av et sånn blomstertopp. Det var sånn, shit, det må jeg gå for. Og da fikk jeg etterpå, kom jeg på det maleriet jeg fikk av Mimi, oldemor. Og jeg var sånn, shit, jeg må jo lage en av det maleriet. Og da var jeg sånn, shit, det gjør jeg. Men så var jeg sånn, shit, jeg kan ikke gjøre det. når det nærmet seg, så var jeg sånn, shit, jeg kan ikke gjøre det. Det jo alt for mye, det ingen som har gjort sånn før, og det jo bare, ja. Men så var jeg sånn, shit, jeg har fått en intuisjon om det vil jeg bare følge. Og så kjørte jeg på, men det var mye frykt som måtte beseires da, for å få det til. For selv om jeg skjønte at det var det jeg ville, så var det mye som sa til meg at det går ikke, liksom. Men det gjorde det uansett, da. Og det har jo, hva skal jeg si, det har jo virkelig lønnet seg. Ja, det lønnet seg som faen. Det har lønnet seg. Jeg må spørre, hvordan på en måte var prosessen til å melde seg på The Voice? Altså, hvor det, liksom, var prosessen der? Var det noe du har tenkt lenge på? Var det noe du på en måte bare fikk av intuisjon? Litt mer sånn. Men jeg har tenkt for lenge siden og var sånn, hvis jeg skal melde meg på noe, da det kanskje The Voice. Men ja, det har vært den. Ja. Men så var jeg sånn, nei, men så sang jeg på gamlejobben min i gamlebyen, da. Og da fikk jeg veldig sterke reaksjoner. Jeg skulle egentlig bare ta en sang, og så ble det sånn, nei, en til. Og jeg bare, wow, okay. Husker du hvem låt det var du sang? Det sang Hymen. Du sang Hymen, ja, det var den.
Så du kunne den låta ganske godt før du følte Ja, det var den jeg følte jeg liksom kunne best, på en måte. Ja. Og ja, siden det var den jeg sang der og fikk liksom så store reaksjoner, og jeg bare følte at den var sterk og budskapet, da. Det er det som egentlig er viktigst med sangen. Ja, men så bare fikk jeg skikkelig reaksjoner, og de bare sånn, du melder på The Voice, og jeg bare, ok, kanskje Ja. det. Og så bare gjorde jeg det litt sånn kjapt og gærlig, ja. Og så gikk det, gøy, da. Og hvordan, nå, The Voice, flere millioner views, fans fra hele verden som Hele følger verden. med. Gikk fra du har opp i 100, hvor mange følgere er det på Instagram? Over 170, Ja, det er jo- nærmer seg 200 000 følgere på Instagram. Mm. Hvordan har de siste månedene vært? Hva Er jo skjer egentlig der? spørsmålet. Hvordan har du Ah. Ja. Er du sliten? Er det sånn Hvordan har det vært? Ja, jeg føler meg bedre nå, men det Ja. har vært til tider jeg har vært veldig sliten. mye overalt, liksom? Er det? Ja, mye fram og tilbake, og mye greier, og mye nytt, og For var det på en Ja. måte en periode under dette her hvor du liksom tenkte sånn, oi, dette her var helt nytt, liksom? Tenkte du på en måte, wow. Ja, men jeg tror jeg ville gå med liksom flowen av det som skjer. Ja. Så Ja. det føles veldig naturlig samtidig. Ja. Men, Det er jo en så stor på en måte overgang fra det å liksom gå fra første audition til Voice, og så kommer du til finalen, og så liksom får du millioner av views på sosiale Ja. medier. Mm. Tror du på en måte at sosiale medier har på en måte vært veldig bærekraftig, da, og hjulpet å vise på en måte deg Ja, som artist? helt klart. Ja. Uten den plattformen så hadde man kanskje ikke blitt heisa opp så mye som det blir, da. Det blir på en måte en helt annen verden. Ja. Spesielt med tanke på image, da. Mm. Man hadde jo ikke fått sett det du har på deg på scenen, hadde det ikke vært videocontent som hadde blitt Ja. vist på den måten. Og det er jo det er jo essensielt for alle musikere. Vi har jo drevet med musikk noen år, og vi har jo studert med musikere, og da ser du sånn, når du ender opp i sånn musikkekkokammer, og da ser du alle prøver å på en måte, alle vil jo make it selvfølgelig. Da er det jo sosiale medier som man blir fortalt også, både på studiene av alle. Du må være god her. Ja, Og det, du pusher veldig på det. og det virker som det kommer jo Det virker som om fra mitt inntrykk da, er at det kom litt naturlig for deg, på en måte. Eller du har jo folk har lagt ut videoer av deg synge, og så kommer de til Instagrammen din, og da kan du pushe ditt mindset som artist og person, da, på en måte. Føler du at du har makt, sånn sett? Man får jo litt makt, det må man helt og slett. Så det er jeg for så vidt glad for. 100 000 mennesker er en del, da. Du kan starte et lite Her land er med det 100 000 mye- mennesker. Det er Ja. veldig mange folk. Det Ja. skjønte jeg ikke hvor mange folk var før jeg ser det. Ja, For jeg får jo meldingene, og alle de som følger meg, kommer jo opp på min. Det popper opp. ja, Og ikke det sant? er så enormt hvor mange folk er. Det Ja. er som 100 folk er helt enormt hvor Ja, mange ja, folk. det er kjempemange. Så det er 100 000, Og så og så tenker du nesten bare 200 000. Det er bare helt sånn. Det Ja. er så mange folk at det er helt sjukt. Ja. Så det men jeg tenker ikke så mye over sånn, hvis jeg legger ut noe. Å shit, det er mange folk som Det er ser mange, det. ja. Jeg tenker ikke på det. Nei, Jeg tenker heller mer jeg kan påvirke, og mer jeg kan gi. Da. Ja. Og det er derfor jeg også gjør musikken. Ja. Mm. Det er ikke for å liksom vise meg fram, men mer heller Eller det er jo selvfølgelig en del av det, men jo. fokuset mer for min del er å kunne gi noe til andre, og da også gi noe til meg selv. På en måte. Ja. Det er en slags balanse. Da. Er det også noe du føler når du skal etter hvert begynne å skrive egne låter, eller gi ut egen musikk, at det kommer til å være viktig for deg da? Viktigst, egentlig. Og så skal det være gøy for min del, selvfølgelig. Ja, Men selvfølgelig. Ja. jeg ser for meg på en måte hvem er det som hører på musikken, hva er det de kan få av den musikken. Ja. Healing. Jeg føler musikk er healing på mange måter. Men også Ja. bare glede, og det er følelser, da. Apropos healing, Ja, det er, ja. vi snakket litt om det, fordi jeg leste jo, jeg har gjort litt research da, som den journalisten jeg er. Og da, jeg kom Der er du over flink, at, Sole. jeg kom over at du har gått gjennom en spirituell awakening, Jepp. som jeg personlig ikke har gjort, og da synes jeg det var interessant å lese om det. Er det noe sånn, deg som artist, som musiker, er den spirituelle oppvåkningen noe som har påvirket det også? Det er det som skapte det, tror Ja, jeg. det var det. Så, ja. Når skjedde den spirituelle oppvåkningen? Var det 4 år siden, kanskje? Nå? Ja. Ja, Så det, cirka. det er en liten stund siden? Men jeg fikk opp, eller jeg har sunget liksom før der også, men Ja. da veldig
for meg selv, og vært veldig sånn hatefull mot meg selv også, egentlig, i det. Ja. Sånn, selv med alene, liksom. Så vært sånn der, Wow. nei. Du dømmende, vil du si? Altså, veldig dømmende mot deg selv? Ja. Men det er nok ikke mine egne stemmer på en måte, det er nok... Andre? For jeg sang da jeg var yngre, og så var jeg foran søskene mine og sånne ting, og jeg var sånn, hold kjeft, det så irriterende. Og da var jeg sånn, nei, jeg synger dritstygt, liksom. Jeg vet ikke. Fikk bare mange negative tanker om min egen stemme da, og de levde litt igjennom musikken min mens jeg sang alene, men det var så gøy å synge. Ja. Så jeg bare sang uansett, men så var det sånn, ofte jeg kritiserte meg selv. Så det ble på en måte en sånn der, det var gøy, men det var også litt sånn kjipt, egentlig. Men etter den spirituelle oppvåkningen så fikk jeg en ny forståelse for tekst, og da forsvant litt den dømmende stemmen, for da ble det på en måte en historie jeg fortalte, ikke noe jeg prøvde å prestere da. Og den er viktig. Den er veldig viktig å huske på. Det føler jeg mange kan glemme. Formidlingsevne er jo det viktigste som veldig mange artister kanskje ikke har så mye av, når de starter i hvert fall. Så det var på en måte så på en måte den oppvåkningen fikk deg på en måte til å ikke være så dømmende, og det fikk på en måte være til å kunne på en måte gi noe mer enn at du skulle dømme deg selv, da, hvis jeg mener. Det fjernet på en måte den dømmende stemmen og skapte en ny verden for musikk, da jeg forstod at mye musikk handler om kjærlighet. Og da tenkte jeg før jeg var sånn her, det er så overfladisk, det er så teit. Men så skjønte jeg at det er ikke den type kjærligheten du snakker om. Du snakker ikke om to personer. Du snakker om den kjærlighetsenergien som er bak oss da, eller bak skapelsen. Eller som er skapelsen, kanskje. Tror du mange er på en måte føler det samme, bare at de kanskje ikke helt kan liksom det tror jeg nok. Jeg tror mange ikke kanskje er bevisst på at de lager kjærlighetsmusikk, for det ofte musikk blir laget når man er i en slags mindset, lavere hjernebølger, flow, og da er det ofte bare det flyter ut et eller annet, og så kommer det et eller annet vakker tekst som skikker noe kjærlighet til et eller annet, da. Og så egentlig handler det om den kjærligheten som er bak oss, men så kan det ofte virke som det handler om to personer da. Der er jo sykt inspirerende, altså som musikere selv da, at det er jo, jeg kjenner meg veldig igjen, at det er jo veldig sånn, man kan se på det veldig overfladisk, men samtidig, hvis man dypper litt da, så tenker man, det er jo egentlig, det er litt mer enn bare liksom overfladiske. Skriver du mye selv også? Nei, ikke sånn at jeg setter meg ned og skriver, men jeg får noen ganger ned inspirasjon, og da skriver jeg, men jeg ikke for hånd, mer på mobilen, egentlig. Men jeg har mer konsepter og mer visjoner. Altså, jeg tror kanskje hodet mitt har veldig mye oppi seg, men jeg synes det er vanskelig å få det ut, kanskje. Viktig å sortisere også, føler du kanskje? Ja, men jeg hater det. Det er helt fair. Man må liksom starte et sted da, ved å bare skrive ned. Jeg sier jo i hvert fall til alle som på en måte er sånn, jeg har lyst til å begynne å skrive låter, bare skriv. Bare liksom, sett deg ned og når jeg sier skriv, så må du ikke skrive en låt. Du skal ikke sette deg og skrive vers og refreng og komme med en eller annen catchy greie med en gang. For da blir det ofte unaturlig. For da sitter man og tenker, hvordan gjør jeg det? Altså, hvordan bygger jeg et hus når du aldri har bygd et hus før, på en måte? Eller du har aldri bygd noe som helst. Sett deg ned og skriv, få ut tankene dine på papir. Så vet du hvordan du formidler deg gjennom teksten, på en måte da. Ja, kommer flyten på en måte, og så kan man bygge det opp til en låt senere. Personlig så er det jo litt sånn terapi da, musikk for meg. Hvis jeg går gjennom noe tungt, så går jeg alltid til piano. Jeg går alltid, eller jeg synger, jeg på en måte, og det hjelper meg så mye som en person, det å på en måte få det ut, og liksom ha det litt på avstand, og jeg synes det er veldig vakkert. Føler du at virkelig. Hører du, ok, sånn, fordi musikk er jo, musikk er subjektivt, bra og dårlig. Jeg mener mange, og det er mye bra forskning på at det er subjektivt. Personlig så mener jeg at det er subjektivt til de grader, men det er en viss objektivitet ved musikk. Det er visse ting som gjør det godt og dårlig, sånn som du snakker om da, flow. Og jeg føler kanskje at hvis at det er mange som, la oss si man hører en artist, og jeg liker den artisten, jeg vil skrive sånn, jeg vil gjøre sånn. Men det er unaturlig for egentlig den personen du er som flow-messig. Og da føler jeg, kanskje fordi jeg har hørt så mye på musikk da, gjennom mitt liv, at jeg kan høre at det høres ikke ut som deg, det høres unaturlig ut i forhold til hvordan du egentlig vil være. Tenker du over det når du hører på musikk som du kanskje ikke liker, eller som, Nei, da hører jeg bare ikke på det, tror jeg. Fair. For man kan jo høre. For det er det som er greia da, Solveig ikke hører på musikk han ikke liker. Det er det Solveig liker. Jeg liker å høre på ting og tenke at dette her er ikke så bra.
Jeg ofte tenker hvorfor jeg ikke synes ting er bra, det gjør jeg nok. Men da ofte bare skifter jeg kanskje. Men, nei, men jeg hører kanskje ikke så alt for mye på musikk heller. Nei, sjokkerende. Nei, det er helt vi kommer jo inn på det etter hvert senere når vi skal snakke om dine lyttevaner og sånn. Fordi, men det var ikke, altså det jeg mener å si at for eksempel, jeg hører ikke på The Idols eller Idols for eksempel, men det er jo objektivt bra musikk, det er ikke det jeg mener. Men jeg bare føler ofte at kanskje folk som er i oppstartsfasen og sånn prøver seg på noe som er unaturlig fordi de ikke er i den flowen. Jeg synes det var en veldig god måte å beskrive det på. Jeg tror kanskje de prøver å passe inn et eller annet. Ja. Det tror jeg ofte det er grunnen til det. At de prøver å tenke at jeg er ikke bra nok, så da må jeg prøve å passe inn en mal, for at det funker. Og da kommer det til å funke. Men jeg tror ofte det bare flopper helt. For det er autentisiteten. Ja. På det. Yeah. Og det ser vi jo, kan vi kanskje ikke du skal ikke droppe noen navn eller sånn i hele tatt, men kan man kanskje se i musikkbransjen generelt at det er veldig mye av det samme, hvor folk tenker at ok, den musikken slår an, så jeg skal ikke egentlig tenke på hva jeg selv vil gjøre, jeg må bare prøve å gjøre den musikken, for den kommer til å ta av. Gir det mening? Er det litt inn på det du snakker om, eller er det litt på utkanten? Ja, og det synes jeg er litt trist egentlig, at man jeg tror det er en balanse egentlig litt, for det er sånn, hva lager du musikk for? Er det for å bli størst, eller lager du for at du elsker musikk? Og hvis det er for å bli størst, så er det kanskje lurt å tenke litt sånn også. For da må du på en måte tenke på at du må nå mange folk. Og for å nå mange folk må det være litt vagt på en måte, eller det varierer litt da. Hvis det er dritbra, så er det på en måte dritbra, da må det ikke være vagt. Men mye stor musikk er litt vagt, for det skal nå til så mange forskjellige folk. Ja. Folk også, og det vet jeg hva er. Jeg tror mye av det som er fint med popmusikk, at man kjenner jo igjen veldig mye. Og de artistene som jeg føler jeg er veldig glad i, er de som på en måte holder på det, samtidig som den på en måte bringer noe nytt, da. Hvis det gir mening. Det er noe nytt som skjer. Ja. Det synes jeg. Men jeg er helt enig i hva du sier. Jeg føler kanskje da, nå har jo vi det siste blitt veldig sånn gravd oss ned i norsk musikkbransje, og mye av det som er grunnen til at norsk musikkbransje er det er jo fordi vi er så veldig få folk i Norge. Og da er det veldig lett for toppene å mate musikk som er på en måte alle liker det, så og da blir det kanskje veldig mye av det man får fram. Men det er jo fint å høre da at du har i hvert fall tenkt litt på det, og har i hvert fall at du er klar over en sånn subjektiv følelse rundt denne spirituelle oppvåkningen, som jeg synes er ekstremt interessant. Det var veldig sånn, oi, det var kult å lese om. Og du fikk din mor også gjennom til det samme mindsetet etter hvert også? Ja, til en viss grad, ja. Og det har jo også ledet til at du har jo kommet i god kontakt med Lilly Bendriss og sånn. Ja. Bendriss, jeg må bare høre. Altså sånn, nå kommer jeg, beklager. Jeg må bare... Vi må ut litt av musikken. Vi må ut litt av musikken. Hvordan er Lilly Bendriss? Du må nesten møte hun for å vite selv, men jeg må nesten det. Sterk. Veldig sterk energi. Sånn du møter noen folk, og så bare merker du at liksom, de tar over rommet, eller jeg vet ikke. Ja. Det er nesten litt merkelig. Første gang jeg møtte hun, så er det som at ansiktet hennes pop. Eller sånn, hun er ikke langt ifra, men så er det ansiktet liksom kommer opp i trynet ditt. Det er et eller annet veldig merkelig med energien. Så det er sterk energi, men som person, veldig vakker, veldig morsom, veldig ungdomlig. Ja, det veldig sånn chill, og veldig jordnær, og veldig kjærlig. Ja. Man kjenner kjærligheten hennes når du er rundt hun. Ja. Så det, men sterk. Sterk. Det beste ordet, kanskje. Ja, og det har jo altså sånn, og det har jo også ledet til at du spilte, var det en podcast med Martha Louise og Lilly Bendriss, og da var det noe snakk om som jeg også leste. Jeg må bare har du vært god, Sole? Jeg må bare si at jeg skjønner, jeg tenkte jeg lå en kveld. Jeg bommer på første låt på The Voice, og han bare gjør en på, så da vet vi hvor vi ligger han her. Ja, men jeg lå en kveld og tenkte jeg må jo gjøre litt research, da. Kan du ikke dukke opp og ikke vite hva jeg skal snakke om her? Og så, du skal kanskje synge i bryllupet til Shaman Durek og Martha Louise. Er det noe som er bekreftet, eller? Ja, nei, det blir ikke mest sannsynlig bryllupet, men sånn afterparty-festival. Ja, men altså, ja. Men det er ikke sikkert ennå. Jeg er veldig dårlig av oversikt, egentlig, men det er snakk om på torsdagen, for det er jo ganske mange dager det er feiring. Ja. Men jeg vet egentlig ikke helt. Så spennende, da. Veldig spennende. Det blir gøy å se hva det blir til. Men det blir noe mer sånn, litt mer sånn smått, litt mindre formelt, på en måte. Men ja.
Så det bryllupet der må jo bli interessant. Det må bli veldig Det er to interessante personer. Virkelig. Men du, da har du også med Märtha, sånn igjen, med Märtha, hvordan har du på en måte... Hvordan har Märtha? Vanskelig å si sånn fort, holdt jeg på å si. Herregud, herregud. Men, jeg bare ser deg på spottet. Ja, men veldig søt, veldig søt. Ja. Og se meg, og hun hører meg, og få kommunisere godt, og liksom, til stede. Ja, det er jo... nei nå tenkte jeg Hva skal vi si nå? Jo, nå tenkte jeg skulle vi snakke noe mer om Märtha Louise og Lille Bendriss? Var det jeg lurte på? Ja, nei, jeg kan gjerne sitte her i flere timer og snakke med Märtha og Lille. Nå har vi snakket en del om The Voice og om dine tanker rundt musikk og alt sånn, men jeg tenker what's next? For deg som liksom artist. Vi må jo si at du signerte jo en platekontrakt med Universal. Jepp. Før The Voice, da. Før The Voice. Ja, bare for det var nytt for oss. Ja. Du må signere før du kan bli med. Ja, alle som er med i sesongen, eller er med i The Voice, må signere en sånn kontrakt. Så hvis de vil jobbe med deg, så kan de velge å signe den etter 2 måneder. Okay. Og vinneren er garantert. Den får du uansett, ja. Vinneren er sånn, det er... Ja. Ok. Så ja, interessant. Og du kom jo på 2. plass, så da var det på en måte Universal som da kommer til deg og er sånn, vi vil gjerne signere deg, eller hvordan fungerer den prosessen da, etter det? Ja, det er faktisk samme dagen, så kom du bort til meg. Ja, ikke sant? Så du fikk egentlig platekontrakt, du bare fikk ikke den bilen? Nei, det var jævlig kjedelig. Så den bilen. Ja, det gjør det. Jeg skulle gjerne hatt en bil som kjører litt lenger, for min bil kjører alt for kort. Det hadde vært nice å få en ny bil, dra på sangkonkurranse og så komme ut med en ny bil. Det hadde vært veldig digg. Dessverre skjedde ikke det. Nei, men så det blir et fokus på deg som artist fremover, da. Det som skjedde i hvert fall, de kom bort til meg etter jeg hadde sunget på finalen, og så var det sånn, vi skal snakke, men de sa ikke så mye mer enn jeg var sånn, ok, hva skal vi snakke om? Jeg tenkte at det var kontrakta, men de sa ikke noe på det, men så kontaktet meg igjen etter, jeg husker ikke, en uke eller noe sånt, og så fikk jeg en melding om bare sånn, vi skal ha et møte, og så ble det et møte, og så signet de meg da. Så gøy, ja. For det er jo på en måte det med platekontrakt, det er jo på en måte en milestone, kan man si, at det er på en måte sånn høyde, at det er liksom, nå har jeg signert platekontrakt, det er liksom en veldig sånn symbolisme i det da. Ja, helt klart. Og Universal som også er så stort. Så. Ikke sant, med Universal Music som er den største. Det er vel det største. Jeg tror det blir ansett som det. Ja, og det er jo... Så jeg må bare spørre, følelsene når du signerte det, hvordan føltes det? Liksom... Nei, jeg hadde jo gjort det allerede. Ja, ikke sant? Men for du signerer, det er før du går på audition. Ja. Så den møtet du har etter på den finalen, er jo mer at du bare bekrefter. Er det sånn at du... Eller jeg kan ikke si noe egentlig, jeg må godta den på en måte. Og så er det på en måte at de tester ut samarbeidet, og så ser vi hvordan det fungerer. Ja, ok. Men ja, så det... Skjønner. Men er det, altså du må stoppe meg hvis du ikke kan si noe her, men sånn er det noe ut ifra hvor mye musikk, altså sånn du skal gi ut før den kontrakten er ute, før dere må snakke mer, altså sånn, hva er liksom planene da? Hva kan du si om det? Hva er liksom, Jeg vet jo ikke hva jeg kan si egentlig, så jeg må nesten høre med pappa etter her, men det som er greit, jeg kan si hva det er, og så kan dere eventuelt klippe det bort hvis det må. Men det er 12 låter, tror jeg, den kontrakten varer. Og så kan det forlenges, og så kan det forandres i løpet av den tiden. Må dette innvikles i en EP eller et album, eller er det bare 12 singler, vet du det? Jeg tror det kan være en kombinasjon, egentlig. Men 12 låter i hvert fall. Ja. Celine, kan du åpne døra litt til? Vi kan også kjøre pause på et tidspunkt. Skal vi ta 5 minutter til og så en liten pause? Ja, skal vi ta 5 minutter til? Bare for å... Ja, men vent da. Celine, hva er tids... 30 min? Ja, men ok, da kjører vi 5 minutter til. 30 eller 50 sånn da? Okay. Da kjører vi litt til, og så når vi skal over på neste del, så tar vi pause. Ja. Og så kommer dette på podcasten? Ja, det kan vi okay. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke, liksom? Jo, det var en ting. Før vi på en måte, det viktigste her. For jeg leste om dette også. Så kan du er så flink. Ja, det er mer enn jeg leser noen ganger. Jeg har litt notater her, skjønner du. Det er et par ting, 2 ting jeg har lyst til å spørre deg om. Og det er at jeg leste i et TV2-intervju som var litt ordentlig og lenger om din fortid og barndom.
Hvor du har gått gjennom en ganske røff fortid. Du var veldig åpen om det, som jo på mange måter veldig fint. Og jeg lurer litt på, for til de som er interessert, så det et TV2-intervju som man lese. Du skal ikke gå for mye inn, vi trenger ikke snakke om det. Men det jeg lurer på tror du denne fortiden kommer til å, eller har for det første hatt påvirkning på deg som artist, og kommer til å ha det når du skal begynne å, eventuelt om du skriver egne låter, eller om du skal formidle låter som har noe om det å gjøre, det temaet på en måte? Helt klart. Jeg har jo sunget om det fortiden i flere sanger, og det ofte det jeg også synger om. Det de vondeste tingene man har opplevd, holdt jeg på å si, og det bearbeider de følelsene på en måte. For det ikke noe enkelt eller kanskje den beste måten jeg får healing på gjennom sang, da, og så da ofte synger jeg om de vonde tingene, holdt jeg på å si, for å få det ut, da. Men det skjer litt sånn intuitivt, liksom, sånn det kommer en sang, og så bare, shit, det her det handler om, på en måte, og så, Jeg tolker også tekster kanskje litt annerledes enn andre folk. Jeg har ofte laget min egen verden innenfor hver tekst av hver sang, og tolker ting som kanskje andre var sånn, men det er ikke det de synger om. Men så sånn, men de synger om det du føler for at de synger om, holdt jeg på å si. Du kan velge hva hvert eneste ord kan bety, og et ord kan bety så sykt mangt, da. Det kan være metafor for så mye, så... Føler du at det gjør at du kanskje synger så vi snakket jo litt om det, formidlingsevne jo ekstremt viktig. Føler du at du formidler en låt bedre når du føler at du har gått gjennom en sånn type analyse av en låt, da? Jeg liker ikke å synge en sang hvis ikke jeg føler noe rundt sangen. Nei. Da føles det helt rart. Hvis jeg ikke har noen minner å koble teksten til, hvis jeg ikke har noe som jeg opplever ekte i det, så blir det bare at jeg står der og synger, og jeg skal formidle, jeg skal si noe. Jeg skal fortelle noe. Men hvordan den prosessen til å finne en låt, da? Når du finner på en måte, det noe du hører gjennom med det låter, eller hvordan finner du riktig låt? Oi. Det egentlig sånn random, det som kommer opp, og så spesielt siden The Voice har jeg tittet kanskje litt ekstra mye på musikk og hørt litt hva andre folk tenker om jeg burde synge, og bare sunget masse på YouTube, det som kommer opp der. Ja. Så det liksom, det en naturlig på en måte... Ja, random ting på en måte, det funker naturlig. Ja, det ofte det, men man får jo så du har jo masse algoritmer som bare mater musikk, og da finner man jo låter som man plutselig har en ekstra tilknytning til, og låter som man kanskje ikke liker i det hele tatt. Og det jo litt... Og det angående The Voice igjen, når du på en måte kommer deg videre, kommer liksom TV2 inn og sier vi vil at du skal synge den låten, eller hvordan fungerer på en måte det valget av nye låter? Det Bernhoft som kommer inn og sier den låta passer deg? For det ser man jo litt på TV også, den prosessen der. Den første låta valgte jeg selv, den andre den valgte Bernhoft. Den tredje sendte jeg inn flere sanger, og da valgte de Stay av de sangene. Så jeg sånn, nei, jeg vil ikke synge den. Men det vel litt kjedelig, for den som har gått mest viralt. Men hvordan på en måte, hva tenker du om Stay? Hvordan har den på en måte forandret seg? Ja, det det som litt gøy da. Jeg tok den med, for jeg følte at jeg connectet til teksten, men så jeg sånn, jeg synes det litt kjedelig sang på en måte, men så sang jeg den, og så valgte jeg den, så var jeg sånn, hvis de velger den, og så var jeg sånn, kan jeg bytte, for jeg vil egentlig synge den her, og da vil jeg synge Candy, som ikke en sånn kjent sang. De var sånn, nei, den egentlig Stay på en måte skrevet til stein, men hvis du virkelig vil bytte, så går det. Men de var sånn, det egentlig typisk skrevet til stein, så du må ikke gå for Stay. Og da var jeg sånn, ok, da stoler jeg på at universet velger riktig sang her, så da tok jeg den sangen, men så sang jeg den, så var jeg sånn, nei, jeg liker ikke å synge den sangen her. Og så sang jeg bare om igjen, og så var jeg sånn, shit, jeg må gjøre noe med den. For det her, jeg klarer ikke å synge den, jeg synes det irriterende å synge den. Så da bare var jeg sånn, ok, nå må jeg bare gå inn i følelsene mine, så sang jeg den sangen kanskje i 4 timer, eller hva det var, i boden. Og så prøvde jeg ikke å tenke på hvordan skal jeg forandre den sangen her, men eller hvordan skal jeg formidle følelsene mine fullt i melodien, da. Og da kom det en ny melodi, og det den versjonen som jeg har nå, da. Så den jo veldig fin, det en veldig kul versjon også. For jeg må si at det når du, for det det da, låta jo fin i seg selv, herregud. Ja, herregud. Men når jeg hørte din versjon, så du på en måte klarer å fange en sånn helt fantastisk følelse, da. Du vet, når man hører på låter, så blir man liksom, kan man føle seg veldig forskjellig og sånn, og virkelig, den der satt også, det må jeg si. Stay, det var, hvordan når du gjorde den live, følte du på liksom en happiness, eller var det på en måte fortsatt litt sånn i tåka, om du var ikke helt sikker på hvordan det skulle bli? Jeg var nok litt kritisk, kanskje. Ja. Jeg
slet jo veldig med sånn selvkritikk i starten, spesielt. Og Stay jo på en måte en av de første sangene, så jeg var litt sånn ingenting hadde kommet på TV-en. Jeg hadde jo på en måte bare vært hjemme hos meg selv, og når du hører opptak av ditt eget synging, så det sånn der, nei. Ja, det blir jo alltid sånn. Så etter det så var jeg sånn, nei, shit, det ikke så bra. Men det var feil, vel? Ja, det var feil. Så jeg bare skjønte at det en eller annen djevel inni meg som prøver å ødelegge, og den skal jeg ikke høre på mer. Fordi du spilte på Idyllfestivalen også. Det snakker vi ikke om. Har vi ikke snakket om ennå. Og da spilte du den. Ja. Hvordan føltes det? Det var veldig gøy for det første. Det var veldig gøy erfaring å stå på scenen der og med alle folka. Ja, for det var jo veldig mange som dukket opp. Og folk kan jo den låta. Det så fint med coveret. Det kjempedeilig. Og for deg personlig, da, Idyll jo på en måte i din hjemby. Og det å stå i din hjemby og synge foran et så stort publikum, det må føles utrolig. Hvordan føltes det? Jeg skal ikke komme til konklusjoner. Nei. Det må jo være bra. Det må jo bare være dritfint. Men det var egentlig det. Det var kjempegøy og en kjempestor erfaring. Men jeg glemmer til å gjøre det igjen. Skjønner du? Jeg hadde ikke gjort det før. For det første, jeg hadde vært på scenen til The Voice, og det på en måte salen helt mørk, og det så langt ifra, og du står der som, jeg vet ikke, du får liksom ikke den connection da. Ears, nå tok jeg mikrofonen vekk. In-ears, så da får du på en måte ikke en connection med publikum i det hele tatt, og du ikke liksom, du prøver ikke å heise opp i publikum, men du på en måte bare prøver å synge en sang. In-ears fascinerende, faktisk. Jeg så en dokumentar av Michael Jackson, This Is It. Eller jeg har sett den før da, men så jeg den igjen. Når jeg var litt eldre, litt an. Under en sånn litt beruset tilstand da, som gjorde det litt ekstra gøy, for jeg synes det var så crazy. Og da snakker han om In-ears, at han var så gammeldags. Det liksom, du får all musikken rett inn i øret, på en sånn veldig unaturlig måte. For når du står, øret ditt skal jo på en måte justere seg ut fra hvor man hører lyd da, og monitorer og publikum, og man synger med. Så det blir jo en veldig sånn, du blir litt lukka, på mange måter. I hvert fall hvis du har jævlig bra In-ears, sånn molded In-ears, som skikkelig komfortable, og det blir så boble. Jeg har også brukt litt In-ears, og det den der, jeg helt enig i det du sier. Og så det at du vet, fordi du må bare stole på at det som kommer inn der det som egentlig kommer. Men det ikke det. Ja, ikke sant? Det jo ikke det. Du blir jo helt sånn, og du vet ikke, du ser liksom publikum, du ser at de liksom lager litt lyd og sånn, men du hører jo egentlig ikke noen ting. Og det kjempebra. Nei. Og det som var litt ubehagelig med starten av Idyll, fordi det ikke lydsjekk. Det ikke det, nei. Det ikke lydsjekk, og det ikke vanlig på festivaler heller, tydeligvis. Nei, de sjekker, hvis ikke etter, så det visst en eller noe. Eidsvåg, han hadde lydsjekk. Den første, så det, men ingen andre fikk det. Så når jeg kom dit og skulle synge den første sangen, så bare hørte jeg, for jeg hadde sånn tegn da, at jeg skulle gjøre sånn hvis jeg ville ha mer klang, og skulle gjøre sånn hvis jeg ville ha mer lyd, og så skulle jeg gjøre sånn hvis jeg ville ha mer lyd på stemmen. Og jeg gjorde jo de tegna så jævlig mye gjennom første sangen. Jeg vet ikke om dere har sett opptaket, men jeg gjør sånn her flere ganger. Og så publikum begynte å svare tilbake med sånn peace-tegn, og jeg var sånn. Men det som litt vakkert med det da, det som egentlig veldig fint med Moments, fordi i mitt hode så var jeg sånn, faen, jeg hører ikke meg selv. Eller det jeg hører nå, det sånn skikkelig tynt og skarpt, og jævlig, så tenker jeg, fy faen. Og så jeg sånn bare, gi meg mer klang. Og så når jeg ser på opptaket da, tilbake, så tenker jeg bare, jeg må bare drite, jeg må bare formidle, jeg må bare være i det jeg prøver å si her. Og så ser jeg tilbake på det, og så jeg sånn, shit, det ser ut som jeg bare skikkelig liksom, så med, og jeg bare sånn, peace world, I'm only human, liksom. Men det var ikke helt sånn det føltes, for jeg prøvde bare å kommunisere, gi meg mer klang her. Veldig gøy, men det ble litt vakkert da, for det så bare ut som, så det du må bare surrender til the moments, for det blir egentlig vakkert uansett. Du må bare godta det, og ikke tenke at nei, shit, det krise, for da blir det jo krise. Det virkelig vakkert øyeblikk, og kjempe, det høres veldig gøy ut. Så skulle jeg likt å være der, så peace. Alle bare, peace. Altså, det fikk jo ikke mer klang i løpet av den sangen, så jeg var sånn, når jeg var ferdig, så var jeg sånn, jeg vet ikke om jeg må snakke det lydene, jeg må ha mer klang. Men da fikk jeg det. Så Stay var mye bedre. Da følte jeg meg... Kanskje de trodde at det var at du bare... de var kanskje ikke det også. De bare glemte om tegnet, så de var bare, se på han da. Han har det så bra. Nei, det var skikkelig ubehagelig, for jeg hørte ikke meg selv. Men jeg er veldig glad at jeg klarer å surrendere. Men
Det nok The Voice som har gjort at jeg har klart det, egentlig. For det, Det er jo, altså The Voice er jo på en måte det er jo en veldig stressende situasjon. Da. Live TV etter hvert, som du Det litt, Herregud, det må være- det er litt fake i gåsestein, på en måte, med tanke på altså, sånn live-situasjonen. På mange måter. Fordi hvis ikke jeg tar feil, så er det mye venting og pauser, og Celine som sitter bak kamera her, var jo der som publikum. Ja. Snakker du om mye venting? Mye venting. Med sventing. Ja. Ikke på live-gangene. For det Nei. var det jeg skulle alt er ikke live, starten er ikke live. Ja, Men ikke sant, de live-ukene da er det live. Er det intenst? Ja. Det er intenst. Men det er det som er kjedeligst for min del, i hvert fall. Det er så lang ventetid. Sånn før vi begynner å spille. For du kommer dit klokka 10, og så begynner du å spille inn klokka 20. Eller kommer kanskje inn 11, jeg vet ikke når man kommer inn. Det varierte litt. Noen ganger kommer inn 13, noen ganger kommer inn 10 også. Det spørs litt hvem lydprøve du skulle ha da. Og da sitter du her så mange timer, og da er det sånn, når du først skal synge, så er det bare sånn, nå vil jeg egentlig gå og legge meg, men nå skal jeg ut og synge her på scenen. Så man blir veldig sliten. Og så er det jævlig varmt. Ja, det er jo sånn studio. Det publikum som har vært der vet jo kanskje hvor varmt det er. Det er helt drøyt. Er det kanskje et kjempedumt spørsmål, men er det de som sitter i publikum, er det forskjellig fra uke til uke, eller er det alltid noen som på en måte, er det hvordan, er det faste, liksom? Jeg vet ikke... Ja, det er som leide inn publikum. Det er bare masse statister, det. Ja, bare fake. Det er egentlig redigert på. Nei, det varierer, tror jeg. Altså. Jeg vet ikke helt, jeg ser det ikke så godt. Det er litt familievenner. Ja, familievenner, rett og slett. Så ofte skikkelig samme sånn sett, men utenom det så er det litt random hvem som fikk billetter, rett og slett. Ja, ok. Men det er jo fin transition, fordi nå tar vi en liten pause. Men før pause, så det blir jo ikke pause i det opptaket, så alle som hører på er sånn, pause. Jeg må bare si en ting fort, kan jeg si. Ja, si det. Grunnen til at det er så varmt der inne er for at det er et gammelt flyplass, eller et eller annet sånt. Så det er egentlig ikke designet for å være et scene, da. Ja, så det er ikke noe ordentlig aircondition-opplegg, så det blir grisevarmt. Hva er det på Fornebu? Fornebu, ja. Fornebu, de har det sånn. Det er den gamle flyplassen på Fornebu. Jepp. What? Wow. Så det er dritvarmt. Ja, det høres jo ikke... Jeg gikk jo ikke med klær nesten, men jeg svetta. Ja, det er sant. Du dukket jo bare blomstertopp med liksom, bare skuldre og langt sveiende hår. Og det måtte jeg rett og slett, altså. Ja, det var faktisk, det er egentlig derfor. Det var ikke noe... bare derfor. Stakkars de som kommer i all black og er sånn rock, og så bare... Ja, nei, det må være røft. Rett og slett. Det jeg lurte på da, eller det vi lurte på også, er jo... Vi spurte ikke deg om dette her før vi begynte, fordi vi ville catche deg litt off guard. Men det er snakket om i et av intervjuene, og du må bare si hvis du ikke kan si det, eller du ikke har noe. Men vi er en liten fugl, ikke noe greier jeg leste, visket inn i mitt øre og sa at du skal bytte artistnavn. Hva kan du si om det? Følger du ordentlig med, så kan du kanskje finne ut hva det er. Ja. Men så hvis man vil, så kan man kanskje vite det. Men utenom det, så kommer det ordentlig slipp når det kommer musikk som passer inn til hele greia. Men det er på en måte, det er liksom du kan, ja, hvis du virkelig leter, så finner du det, holdt jeg på å si. Ja, jeg er litt sånn der jeg er ikke så veldig aktiv utenom stories og sånn. Det er kanskje det eneste jeg legger ut, men jeg har lyst til å bli mer aktiv på Instagram, fordi det er jeg synes egentlig å gjøre ting, eller mye ting, eller sånn, jeg vet ikke, ADHD min, tror jeg. Jeg har ikke diagnosert det, så det er kanskje dumt å si det, men jeg er veldig sikker på å ta det, for jeg synes alt er stress å ordne med, og sånn der, og innlegg og skrive, og jeg synes det bare blir kaos for min del. Så det er mye. Ja, men hvis jeg gjør noe, så er det ofte at jeg liksom legger til et eller annet. Ok, så man kan gjøre litt. Ok. Ja, kom opp med masse. Ok, så er det skal lage liste. Ut, for vi skal finne ut av dette. Ja. Nei, ok, men da kan de som vil, kan prøve å finne ut av det. Ja. Det er spennende da. Det er gøy. Det er en morsom måte å gjøre det på. Morsomt. Vi tar en pause, men vi er tilbake om 5, 4, 3, 2, 1. Back again. Så, ja, vi snakket om dette før, at vi skulle dele opp intervjuet litt i 2. Nå har vi snakket litt om deg som artist. Vi er jo en podcast som har mye fokus mye fokus på norsk musikk da. Og vi vet jo at ikke alle hører på norsk musikk og sånn, så det er jo helt greit. Men vi har lyst til å høre litt fra deg om sånn dine inspirasjoner, både til musikk, men også bare sånn, når du hører på musikk, hva hører du på, liksom? Og vi kan begynne med om du har noe spesifikke sånn sjangre eller artister du er veldig glad i. Hvordan er Lavrans som
Musikkelsker eller lytter? Sier navnet mitt feil. Hvordan det? Lavrans. Lavrans. Oi, faen. Vi Ok, har det var et, bra men at du det sa. er bra du sier, fordi Lavrans, ok, ja, men det var bra. Det var veldig bra at du sa det, for da Fordi det er ikke bra du sier, fordi jeg og Sola er utrolig gode på det å rett og slett bomme på navn. Og det har vi jo gjort Jeg gjorde det med tidligere. vilje. Men Gjorde du det? Ja, fordi det er jo det vi har kjent for å si navn feil. Nei, vi har hatt Altså, det er ikke så stor forskjell. Men, Nei, men- jeg hører det veldig godt, for jeg Ja, herregud. vet Ja. navnet men mitt. Vi sier Lavrans er fint. Lavrans. Ok, ja, fordi Og så et par andre artister som vi har bomma helt på. Ja. Men, det er det var sånn. Men det er Så vi har lov. fått Herregud, litt, jeg bommer så mye på navn at det Ja. vi er har deilig at andre også gjør det. Ja, Ja. vi har fått litt kritikk fra det. Men nå er det man kan jo bare gå en vei, og det er oppover. Oppover, Men hvordan er du som lytter? Hvordan er Lavrans? som lytter. Det var riktig, ikke sant? I Lavrans, ja. som lytter. Jeg tror jeg finner musikk litt sånn random, holdt jeg på å si. Så det, jeg hører på det som treffer meg. Altså hvis jeg hører en sang på radioen, eller på en eller annen som spiller et eller annet der, eller på hvor enn jeg er, da, så er jeg sånn, shit, den liker jeg, så tar jeg Shazam, eller hva jeg enn gjør, da. Og så lager jeg en sånn liste, og så har jeg en sånn liste jeg liker å høre på. Og så hvis jeg skal ordne meg sånn, så hører jeg på musikk. Men ellers så er det ikke sånn at jeg driver og hører på musikk, mindre jeg skal ha noe i bakgrunn, på en måte. Og da pleier jeg å høre på, eller hvis jeg går tur, da hører jeg på musikk. Da kan jeg ofte analysere musikk. Da kan jeg gå rundt og tenke liksom sånn, hvilken bakgrunnslyder har de her for å lage liksom den effekten man får, da. Det er ofte veldig mye absurd som er i musikk, sånn mye rare smålyder og greier som er sånn, det høres ikke ut som musikk engang, det er bare kaos egentlig, men så bare bygger det opp følelsen til sangen, da. Det synes jeg er veldig spennende. Det er det som egentlig, jeg gleder meg til å lage musikk selv og kunne liksom bygge opp en sang sånn, for det er den der følelsen i kroppen når du hører en sang, så skal du på en måte bli dratt litt steder, og så skal du på en måte, det skal være en reise, da, og det hjelper disse smålydene veldig, da. Så jeg gleder meg veldig til å kunne gjøre det selv. Og så hører jeg på musikk som jeg synes rett og slett er fin der og da. Jeg tenker ikke sjanger, jeg tenker ikke det er heller kanskje hvis budskapet treffer meg, eller hvis bare melodien og oppbygginga bare gir meg en god følelse. Ja. Det kan variere veldig. Så du er litt mer på sangene enn artisten? Ja, kanskje. Eller jeg har flere artister som er spennende. Men det er så varierende, det er så mange forskjellige uttrykk, men det er så veldig gøy med folk som på en måte bare kjører på sin egen greie, da, og ja, følger det fullt. For det man ofte merker hvis folk ikke, hvis de demper seg selv litt, da, for de skal passe inn til et eller annet. Men ja, jeg synes det er veldig gøy med Lady Gaga er liksom en som er veldig stor, da, som har veldig morsomme uttrykk, og veldig kunstnerisk, og ja, så veldig spennende når uttrykk gir meg en fantasi, en sånn skikkelig sterk følelse av å se på det. Det er det mest spennende med det. Ja. Bra at du... Ja, det er nok en stor del, altså. Men det må være i musikken også, for uten at det er en kombinasjon av begge to, så blir det på en måte ubalansert, da. Ja, for du synger jo, du er en artist. Du nevnte jo også litt tidligere at det, altså, når det kommer til kunst, er det noen andre på en måte kunstformer du ser på? Du snakker jo om image og sånn, altså visuell kunst. Bruker du mye tid på det også, eller? Ikke sånn at jeg tenker så mye over det, holdt jeg på å si. Eller jeg bruker kanskje mer tid på Instagram, og titter på diverse inspirasjon der, og på Pinterest. Pinterest er bra. Det som kommer opp på... Pinterest er, Jeg liker Pinterest, stedet, det er stedet å gå. Virkelig. Shout out Pinterest. Ja. Det er en ting jeg må klage på det. Ok. Altså, det er ikke, jeg vet ikke om andre har opplevd det her, men hvis du lager en sånn board, og så skal du gå gjennom boardet etterpå, og rulle på boardet ditt, da, så hopper den ut. Det skjer hele tiden. Ja, jeg er og så er det helt sånn, det gir ikke mening engang, Ja, for den bare, jeg skal rulle bare helt vanlig, og så bare, helt ut. ja, og det skjer konstant, og jeg klikker. Så jeg får ikke brukt board, holdt jeg på å si. Jeg skal prøve å rense opp i board og legge liksom noen bilder liksom etter hverandre som skal matche, da. Nei, jeg må gi opp. Sånn, Jeg må gi opp, for den bare hopper ut. Er du enig, Celine? Det er faktisk sånn, vi må fikse. Jeg merker at jeg sitter i et rom med erfarne Pinterest-brukere, for jeg bruker det til å bare finne sånn tatoveringsinspirasjoner og kule bilder som jeg lagrer. Har du funnet liksom, er det noe av ink du har på kroppen som er fra Pinterest? Nei, ikke direkte. Jo, den ene jeg har, den første tatoveringen jeg tok, er en ganske sånn direkte inspirering av en Pinterest. Men jeg måtte gjøre min egen vri. Jeg har ikke lyst til å... Det er en... Altså, tatovering er kunst, og tatovører er kunstnere. Så det å komme til en tatovør og si sånn, da kan du ta det her. Det er litt sånn... Kjør på hvis du vil det.
Men det ikke helt det jeg ville. Så jeg og tatovøren satt oss ned, og han kom med en idé som jeg synes var dritkul, basert på noe jeg hadde funnet på Pinterest. Ja, det var det. Hva tenker du om tatoveringer? Jeg har ingen, faktisk. Du har ingen? Ikke en eneste en. Ja. Er det noe du kan tenke deg? Jeg tenkte på at jeg enten skal ha sånn over hele kroppen, eller ingen. Og da vil jeg ikke ha sånn, det er veldig typisk å ha på en måte noen små, eller, og det er veldig kult det, altså. Så Selina har. Altså, alle har jo det, holdt jeg på å si, det er jo det som er. Men jeg føler ikke for det. Skulle jeg hatt det, skulle vært på en måte geometrisk på begge sidene, og så skulle det vært et eller annet mønster som jeg hadde designet med en eller annen person som jeg følte forstod meg som, ja, at det var liksom en historie i det, og noe liksom vakker kunst. Og så skulle det vært, jeg ville ikke ha den svart heller. Jeg ville ha den liksom, nei, ikke noen svarge, men kanskje liksom brunaktig. Ja, ok. Noe som på en måte matcher litt til hudfargen min da. Så det blir på en måte nesten som du ikke ser det, men at det er sånt, ja, slør på en måte. Det har vært en tanke, men det er enten det eller ingenting. Det er nå Solli innser at han har bomma på de tatoveringene han har tatt, så han skulle bare gjort det, han han hadde en samtale med noen kompiser om dette her i går, og han ene sa sånn, for han vurderte tatovering, han sa, men jeg kjenner ingen som har én tatovering. Når jeg tar tatovering, så kommer jeg til å ta dritmange. Og jeg har 5 stykker, og jeg synes sånn, det du snakket om da, å ha mange er kult. Og jeg har bare tatovering på venstre siden av kroppen min, fordi jeg vet ikke. Det er dritrart. Fordi jeg begynte Da føler man ender opp litt sånn her, at man blir så mye på den ene siden. Men jeg liker det. Og jeg har hatt ørering, jeg har 2 hull i øret på den ene siden. Også rart. Ingen på den andre. Og så tenkte jeg sånn, men det var ikke noe sånn, det var ikke noe kult. Jeg var sånn, hva om jeg bare kjører på venstre siden bare for lættis? Så plutselig, hvis jeg bestemmer meg for å ta på øret, så tar jeg på øret. Det er ikke noe sånn at jeg har skrevet kontrakt med dere. Du er jo veldig sånn, hva skal jeg si? Ja, altså, jeg vet ikke om asymmetrisk? Ja. Nei, du bare gjør ting som du føler for det. Det er bare det er jo litt du sitter, altså, på Instagrammet til Solli, når du lager stories, så finner du han i de mest sånn merkeligste steder. Du finner han på rommet, i soverommet, du kan finne han på badet mens du pusser tenna. Altså, det er ikke måte på hva Men jeg behandler min Insta, det er forskjellig fra mennesker da. Og det er det jeg liker med sosiale medier. Jeg behandler det som min private story. Instagram. Og det er litt sånn det du sier da, at man tenker ikke over at det er mange som ser det. Nå har ikke jeg 170 000 følgere, men jeg kjenner meg litt igjen. Jeg driter i hvor mange som over det, liksom. Men man kan jo ikke det, for jeg tror det blir litt mer gøy for alle hvis man bare. Hva er det noen ganger du har tenkt den tanken sånn, det er faktisk kjempemange som ser på meg nå? Har du slettet ting fordi du innså faen? Oi. Ja. Jeg slettet ett bilde jeg la ut. Men jeg var ikke helt edru. Og så ble jeg litt mer edru utover kvelden, så var jeg sånn, la meg slette. Jeg hadde redigert, og det ble ikke helt bra. Min største frykt at den personen jeg er når jeg er edru og poster på story, det er jo meg. Jeg er jo helt klar i hodet og vet hva jeg poster. Jeg har bare ikke lyst til at han og den som ikke er edru skal møtes og bli kompiser og begynne å liksom jobbe med hverandre og poste ting på sosiale medier. Sånn, kom an, vi gjør det her. Og så er han sånn, så tar det til nye lengder, og så bare våkner jeg. Jeg har ikke lyst til å våkne etterpå og være sånn, hva faen har jeg gjort nå? Så må jeg sitte og slette mange. En ting er å ha fylleangst, en annen ting er sånn sosiale medierangst. Når du ser det da etterpå, sånn, jeg føler mobilen ofte er en kilde til fylleangst for meg. Fordi jeg er sånn, nei, jeg vil ikke se noe av hva som foregår. Spørs litt hvor langt man kommer på den kvelden da, men sånn. Det er min tanke om fylleangst. Sånn, da var det mye av oss her, men det var i hvert fall liten, Men jo, tilbake til du sa Lady Gaga. Var det der vi Ja, det var der vi var Det var der vi var. Og det jeg lurte på, som jeg skulle spørre om, var jo, det er jo ikke alle som hører på norsk musikk. Nei. Men vi er jo i Norge. Hvordan er ditt forhold til norsk musikk? Hører ikke så mye på det. Det gjør jeg ikke. Hva tror du det kommer av? Altså, sånn, er det altså, why? Why? Er det kanskje litt vagt spørsmål, men har det noe med... Tror jeg det er tilfeldig på en måte. Ja. Sånn jeg har ikke liksom hørt en sang og tenkt sånn, eller jo, jeg har hørt mange sanger som er dritfine liksom, men ja, tilfeldig rett og slett. Tror du det har noe med at sånn forhold til deg og norsk tekst da, er det noe du tenker på? Har du noen tanker rundt det? Her. Det er det.
tar den på. Tekst sa du? Nei, hva sa du? Ja, tekst, ja. Norsk tekst. Norsk tekst eller engelsk tekst, blir du mer inspirert av engelsk tekst, eller? Ja, det vil jeg si. Ja. Fordi målet mitt med musikk er jo å nå ut til mennesker. Og, ikke nødvendigvis international, men mennesker, så mange som mulig. Og da blir det international, på en måte. Og da er engelsk det språket du kan nå mest med. Men jeg er veldig... Mandarin. Mandarin, det er ganske mange folk. Det hadde vært veldig kult hvis du bare begynte å lage. Jeg må nå alle, så du bare lager musikk på engelsk og mandarin. Men jo, Og spansk. Spansk, ja. Jeg må egentlig kanskje gjøre det. Ja, kanskje du skal, men altså 5 år så er det sånn AI-generated, at du bare gjør det, bare lager... Fy faen! Det går jo faktisk allerede. Ja, gjør det ikke det? Det må jeg jo gjøre, det er jo verdens beste plan. Hva faen, det er faktisk verdens beste plan. Hver låt på et album bare er... Du har alle låtene i 3 forskjellige språk. Ja, jeg tenker, det er nok et veldig sjakktrekk, altså. Men jeg tror det er veldig mange. Jeg har fått inntrykk av det samme, at det er veldig mange som ikke hører på. Jeg tror det handler personlig om at man blir ikke matet så mye norsk musikk opp gjennom åra. Altså, radioen og sånn har begynt med det nå, og plateselskapene har begynt å satse litt mer på norsk musikk. Men man vokser opp med engelsk musikk, gjerne. Og man får en tilknytning til det, og kanskje lettere å føle på det som... Og hvis man ekskluderer artistsiden da, fra deg, bare fokuserer på litt at du føler kanskje en mer tilknytning til engelsk musikk, sånn sett, kanskje? Ja, det vil jeg si. Jeg hører mest på det, så det... Ja. Men det er helt klart noen norske sanger som er kjempevakre, og jeg kunne vært veldig down for å lage litt norsk musikk også, men kanskje mer sånn singler og sånn. Jeg har vel lyst til å lage album, og da blir det engelsk album, rett og slett. Men i fremtiden kan det bringe hva som helst. Jeg er veldig sånn... Det føler jeg en periode nå jeg skal lage musikk, og så... Jeg kan jo ikke si noe for sikkert, for fremtiden må nesten bare bli som blir, men intuisjonen min sier at jeg om 10 år typ, liksom 29 år, jeg tenkte, jeg vet ikke om det er et alt-tall som kommer til å skje noe med, men da føler jeg at da skal jeg komme meg ut av liksom mainstream-musikk, på en måte, og hvis jeg vil lage musikk, så lager jeg musikk for meg, og ikke for det er på en måte mer bare nå, for å gi et budskap ut, og så skal jeg vekk, og så skal jeg leve livet mitt, for jeg tror ikke det er et liv å leve som artist, og, for det tar vekk livet. Det der artistlivet, eller det etterpå? Ja. Men det er sant også, men altså det å tenke da, 29, fordi hvis du skal være lidenskapelig opptatt av dette, så er det jo på en måte, som du sier, noen lager musikk på den måten fordi de vet at det kan nå ut, og det kan på en måte bli, som du sier, budskap også. Men til syvende og sist, når du har gjort det, så er det jo det viktig å hva som selv mening. Og da stopper man kanskje å bare fokusere på liksom chase the bag. Du trenger ikke chase baggen når du er 29. Altså forhåpentligvis at man har kommet seg, hvis man har holdt på en stund, så er det sånn, ok, nå kan jeg jobbe med det jeg vil, og gjøre det man vil. Og da er man ofte kanskje mer åpen for nye ting, teste nye greier, og prøve å finne en ny glede i musikk som kanskje mange mister. Ja, for da blir på en måte målet fullt musikk, og ikke bare å nå ut til folk, da. Og da kan du fokusere på hva du enn vil. Da kan det bli hva som helst, for du må ikke tenke at andre skal høre på det engang. Jeg synes jo mye om... Vi har jo veldig mye meninger om norsk musikk i denne podcasten, og i episodene vi har tatt opp, og da... Jeg tror noe av det som kommer igjen ofte, er at vi føler at det er litt den passion for å lage kunst, og faktisk ha en følelse rundt musikken annet enn å chase baggen, er ikke der, rett og slett. Nei, den er der, men den er ikke... Veldig minimal, kanskje? Ja, og den blir ikke vist ordentlig, fordi... altså, hvis man skal se på det internasjonale musikkmarkedet, la oss ta England, hvor mange er det som bor der? 70 millioner mennesker? Hvis du er nisjeartist i England, så kan du leve av å være nisjeartist. Med 2 millioner månedlige lyttere, og du kan toure. En artist, for eksempel, som jeg er veldig, veldig, veldig glad, heter Tom Misch. Veldig få som har hørt om han, egentlig, hvis du spør i musikkmiljø og sånn, som driver med litt sånn rytmisk funk-type miljø. Alle vet om han er der. Men så går du over til punkemiljøet, eller til et annet stort musikkmiljø i England. Ingen har hørt om han i det hele tatt. Og spilles på radio blant, men ikke på noe sånn superkommers greier. Men han er jo musiker. Han klarer seg jo helt fint, og det er jo ikke mulig i Norge. Fordi, på norsk da. Fordi vi er 6 millioner mennesker nå? 5-6? Ja, det går jo oppover i hvert fall. Betydelig mindre enn 70 mil. Ja. Og da
jeg liker jo det er jo ingen man kan skylde på. Jeg liker jo å skylde på hva skal man si, jeg kan ikke skylde på plateselskapene, men jeg liker å legge skylden på de, og det er jo kanskje både feil og riktig. Men at man blir ikke matet variert norsk musikk nok, da, fordi mye av fokuset er på hva er det som funker. Å jo, det er de låtene her. Vi poster det på radio. Festmusikk, for eksempel, da. Og jeg vet om ekstremt mange festmusikere som er veldig dyktige musikere, men som lager den musikken fordi det er det de tjener penger på. Og så gjør de alt det andre litt på siden og sånn. Og de skulle gjerne ønske de kunne gjøre mer av det. Men det er det de tjener penger på, og da er det de gjør. Og man må jo, alle må jo få brød på bordet. Alle må jo ha, eller mat på bordet. Alle må mat i kjøleskapet, liksom. Så sånn sett så må man jo respektere det. Men ja, det er i hvert fall, jeg vet ikke om du har hatt noen tanker om det når du har hørt på festmusikk eller sånn type norsk musikk, sånn sett. Jo, jeg skjønner at mye musikk lages for å på en måte tjene penger, men jeg forstår også det. Man må jo ha en forståelse for det. Ja, det er balansen i det, tenker jeg. At for min del så vil jeg på en måte lage noe som føles autentisk og kunstnerisk, men siden jeg også ønsker å nå ut til så mange folk som mulig, så vil jeg også fokusere på hva er det som når ut til så mange folk som mulig. Det er jo den type musikken. Og det er en grunn til det, selv om man på en måte kan tenke at det ikke er like bra, eller hva enn, så er det jo det er et eller annet oppskrift der da, som funker for menneskehjernen, og den liker det, spesielt nå i vårt samfunn da, og da må man på en måte bare lage den musikken, holdt jeg på å si, eller så må man lage en annen musikk som kanskje ikke når like sterkt ut da, men da må man bare akseptere det også, på en måte. Men jeg tenker balansen i det, hvis du har en blanding av begge to, så blir det perfekt. Da blir det dritbra musikk. Ja. Don't hate the player, hate the game, sier de. Ja. Men er det, tilbake til artist, har du på en måte en sånn favorite artist? Er det en artist som du bare, det er min favoritt? Er det Lady Gaga, eller er det en annen? Har du noe der? Jeg synes det er vanskelig egentlig. Det er mange. Men Lady Gaga, Marina and Diamonds, Kate Bush. Ja. Hun, det er magisk musikk. Det som er sykt med musikken er at den er virkelig kunstnerisk fullt. Men så er den når også så mange folk, og det er så magisk. Men hun er bare helt vill. Hun synes jeg, den musikken drar meg. Den musikken drar meg helt sykt. Ja, Så, ja, for hun er helt sykt, og den er Babushk? Jeg vet ikke hva det er. Et eller annet sånt. Der har de nådd det som du sier da. Der har de på en måte klart å treffe de. Og så gjentakelse. Ja. Jeg tror det er den viktigste oppskriften, altså. Hun gjentar seg veldig mye gjennom sangen der. Men det blir ikke hva mener du da med gjentakelse? Altså sånn at mange låter er de samme, eller nei. i en låt? I låten, at de gjentar på en måte hooket da. At hooket blir liksom en sånn ting du hører mye, så hjernen din blir hekta på det, rett og slett. Men det er jo en vitenskap, det produseres jo dopamin når det skjer. Og det liker jo hjernen, og derfor vil jeg høre mer på det. Så det er jo på en måte bare oppskriften til hjernen. Ja, det var litt det jeg mente i sted når vi snakket om subjektiviteten i musikk. For det er det jo helt klart, altså sånn artister jeg ikke er så fan av, som andre er fan av. Men det er jo objektive låter gjennom tidene, altså bare se på ABBA liksom, de har gjort noe riktig. Og det er jo et eller annet som objektivt sett er bra med det. Du kan hate så mye du vil på det, men det er ingenting som er objektivt, for hadde det vært objektivt så hadde alle likt det, og det finnes ikke noe som alle, bokstavelig talt 100% skal like. Men sånn matematisk da. Ja. Vi fikk dra på masterclass med Bjørn fra ABBA for ikke så lenge siden. Oi, wow. Og, ja, det var kjempebra. Ja, det var interessant. Bare for å legge den ut der. Bare for å flekse litt da, på dere som hører på. Men grunnen til å si det er fordi han sa, for det var et spørsmål, hvorfor er ABBA så bra? Eller hva gjør at folk kommer alltid tilbake til ABBA? Og det var så morsomt å se han på en måte si det vi sier da. Jeg vet egentlig ikke helt hvorfor. Det var ikke, han satt ikke da og sa, det er fordi det, og det er det og det. Han sa, for å være litt ærlig, jeg har egentlig ikke svaret på det. Og det synes jeg er litt morsomt med på en måte det spirituelle nesten i det igjen. Ja, det tror jeg litt, går tilbake til det på en måte. Ja, for det tenker du noe på det også da? Altså, av musikk, hvorfor gir den musikken meg det kontra den musikken? Nå vet jeg jo ikke hva ABBA har tenkt når de synger, men sånn som jeg forstår det, så er følelsen da. Det er kanskje noe av det viktigste. Mye kjærlighet der også. Ja. Det var jo to gifte par som startet ABBA, og det var mye kjærlighet sikkert, og det gikk jo slutt når det ble slutt med dem også, så det er jo på en måte sikkert mye kjærlighet. Og det er jo
Det er litt det jeg føler, da. Og det er kanskje det autentiske med musikk, da. Settingen du lager musikken i. Lager du musikk på gutterommet ofte, så kan man høre, uansett hvor dårlig sånn mix og sånn det er på det, så kan du høre at her har de hatt det gøy. Eller bedroom. Her er man komfortabel. Eller bedroom pop, uansett. Her er man er komfortabel i settingen man gjør det. Om det bare er deg, ofte altså singer-songwriters da, som ofte starter på soverommet sitt. Man hører at det er en viss de får fram noe som de kanskje ikke hadde fått fram hvis de hadde blitt puttet inn i et studio med en produsent som er sånn la oss få det ned. Veldig mange produsenter er veldig dyktige på det, og det lærer man jo som produsent, håper jeg da, opp gjennom åra, at å være produsent er veldig mye menneskekjenning. Altså du må vite hvordan kan du sette artisten inn i et komfortabelt miljø. Men jeg føler ofte at man må at det er viktig å vite den, som vi snakket om i stad, flowen man er i, state man er i når man jobber, smittes over i låta, og smittes over på Jeg tror kanskje det er viktigst, egentlig, altså, den flowen du er i, at du ikke tenker når du lager musikk. Da blir det ikke bra, tror jeg. Det er viktig. Merker jeg også som låtskriver, at man har nødt til å sånn skrivesperre og sånn, man har nødt til å på en måte komme seg. Hva skjer her da? Jeg tråkket på ledningen. Ja, ok. Hva skjer her? Nei, nå var jeg i flow, så jeg begynte Nei, jeg bare sier, altså når man har skrivesperre, man føler på den der, man får ikke den der flowen. Nei. Men når man på en måte skriver bra låter, og man er på en måte inn i den grooven, så blir det så mye lettere, og det er vanskelig å sette ord på hva er det for noe? Og det Lue, kanskje? Men jeg tror at musikk er det mest naturlige for meg. Musikk for meg er det som knytter meg nærmest naturen, fordi man kan snakke om AI-generated music og sånn, men i hvert fall personlig, når jeg setter meg ned på en gitar eller piano, og jeg setter meg ned og begynner å skrive, så er jeg på en måte i kontakt med noe som jeg egentlig ikke helt Det høres kanskje litt jeg er i harmoni da med universet, og det som kommer ut. Mange spør hvordan skrev du den låta, og jeg sier jeg vet egentlig ikke. For det fikk jeg. Det sier alle. Men det er jo de største, og de største sangene også har jo blitt laget sånn. Bare på 10 minutter, liksom. Det var en quote fra han som er Apex Twin. Intervju med han, og overskriften er bare jeg vet da faen hva jeg holder på med. For ingen vet hva de gjør. Jeg føler at kanskje de som vet hva de gjør det feil. Ja, på en måte, Kan man si det? Du kan godt vite litt her og der. Jeg vet litt hva jeg gjør, men det er en lære. Du lærer hele tiden. Du vet egentlig aldri. Det er ikke noe fasitsvar på noe som helst. Aldri slutt å stille spørsmål, tenker jeg, når man skriver musikk. At det er sånn, hva om vi gjør det her? Og så snuvler man over på ting. Men å snakke om din karriere da, nå har du jo gjort masse fine covere på The Voice, og du altså planen videre hva er det for Lavrans? Er det noe du kan utdype akkurat nå, eller er det det så vi snakket litt om det i stad, da. Ja, vi snakket litt med sånn vi snakker om coverlåter compared til liksom egne originallåter. Er det hva er det å ønske, liksom? Ja. Det er originallåter. 100%. Coverlåter er mer en sånn pausested. Men det er også noe jeg har lidenskap for, holdt jeg på å si nå. Det er gøy, og det er flere sanger jeg tenker at det er gøy å covere, og jeg har lyst til å gjøre det nå. Så tanken er å komme med noen vi får se hva som skjer, for alt er på en måte så flytende. Men det kommer en ny cover noen 9. august, så det er satt. Med musikkvideo og opplegg. Kan du si noe, bare hinte om noen musikkvideo, hva som skjer der? Er det kropp og natur. Ja, ok, kult. Summertime. Så gøy, ja. Det er et ord jeg kan bruke. Ja, morsomt. Ja. Så etter det tenker jeg å komme med en sånn flere coverlåter, og så ha en sånn opptreden-typ som blir filmet da, og så bare ta alle de coverlåtene, og så, bare for å ha liksom noe utvikling, noe lærdom innen studio, for jeg har ikke vært i studio før, og Du er ganske ny i dette her, rett og slett? Ja, 100%. Det var sjokkerende alt som skjedde med The Voice. Ja. Men hvordan er du i studio, holdt jeg på å si? Hvordan føles det? Har du brukt mye tid nå i det siste? Nei, jeg fikk ikke så mye tid. Jeg fikk vel 4 timer, eller jeg vet ikke hvor mange timer det var, men det var noen timer i hvert fall. Og det ble jo alt for kort, og alt for min opplevelse. Altså, det er greit nok. Det høres greit nok ut. Man har ikke hørt og tenkt, oi, det her var grusomt. Men det ble ikke
riktig i forhold til hva jeg vil at musikken skal gi av en følelse og gang, da. Ja. Nå skal jeg bare bryte her, Alexander, for nå virker det som Mac'en din har sagt farvel. Eller tar den opp fortsatt? Oi, den tar opp fortsatt. Okay. Skal vi bare ta 2... Vi er 1 time og 10 minutter inn. 11 minutter inn. Kjapp pause. Ok, nice. Hallo! Tilbake igjen. Det var faktisk hadde tatt opp, bare så vet. Ja, men så bra. Ja, men jo, vi skal runde av uansett, så det var egentlig på et godt tidspunkt. Ja. Sommeralbum du vil anbefale, sier du? Ja, det nå kom det Solar Power? Ja, Solar Power av Lord. Ja. Det er faktisk, det er jeg helt enig. Det er så deilig. Da skal jeg høre på det. Ja, og det deiligste med det er ikke å sitte sånn ned og høre på det. Altså det også er en opplevelse. Men det beste med albumet er at du kan sette det i bakgrunn. Og du kan bare spille av hele albumet, for det er bare perfekt lagd som en sånn helhet. Men det er så mye variasjon, da. Men samtidig så høres det som én sang nesten. Men det er veldig mye veier den går, da. Men det bare er perfekt å høre på i bakgrunnen. Og når du er på stranda, når du spiser mat, eller når du gjør hva enn, da. Det er det som er så deilig med musikk. Det skaper en atmosfære. Og den atmosfæren den musikken der skaper, er den beste, synes jeg. Så den er alltid liksom god. Skal jeg liksom... For det er ofte der når du skal sette deg ned og gjøre et eller annet, så er det sånn, la oss høre på noe musikk. Og så er det sånn, hva skal man høre på? Og så jeg går alltid tilbake til den. Den hører jeg på hele tiden. Så deilig. Ja, men den er så deilig, for den er så varierende, og den er så lang. Så det blir ikke lei heller, liksom. Det blir, perfekt, altså. Jeg elsker det. Ja, jeg skulle bare si, også det folk noen ganger ikke tenker på, er jo det at det kan jo være fint å høre på musikk, at det er på en måte hoved-attention span vi går til det, men som du sier, det å ha god musikk å høre på i bakgrunn, det er noe musikk som ikke funker til det, egentlig. Men som du sier da, Allår der, at det passer veldig bra. Det gjør det. Det er et album jeg ikke har tenkt på en stund, så det skal jeg faktisk høre på. Får vi lov til å anbefale deg et album, da? Ja. Nei, det vil jeg ikke høre på. Det er ikke lov. Da skal jeg anbefale vi må huske at vi er mange som sitter og hører på. Vi kan jo anbefale til alle, da. Jo, dette er jo... Ja, selvfølgelig. Ja. Men sånn... Det er ikke det at det er dere som hører på der hjemme. Det er bare anbefalt. Ja, det er bare liksom... Jeg har lyst til å anbefale, siden du ikke hører så mye på norsk musikk, så vil jeg anbefale i hvert fall noen norske artister. Så jeg kan ta... Har du... Ok, jeg har et tanke på et album jeg skal anbefale. Men det er på engelsk av en norsk artist. Men jeg har også lyst til å anbefale et norskt album. Gøy. Har du et album du tenker på noen av disse kategoriene? For jeg har jo alltid et par, da. Kommer ikke på... Jeg har ett. Jeg tror vi tenker på samme. Norskt album? Nei. Ja, men det er litt annerledes. Men vi bare lener oss skal jeg ta det engelske, og så tar du det norske? Ok da. På norsk? Ja, ok. Skal vi gjøre det? Ok. Du gir meg den vanskelige jobben. Men jeg håper det er noe... Ok. La da, gjør det. Ja, jeg tenker det. Så det albumet jeg vil anbefale er Are You There Boy av Bahari. Det er veldig... Altså jeg vet ikke om det er din type stil, men han er inne i en sånn R&B soul fett. Et univers som er utrolig vakkert. Lydbildet er veldig, veldig fint, vakkert gjennom hele. Han synger om connections. Altså det er på en måte en karakter sin connection til mennesker, på en måte. Men du kan jo tolke det som du vil, og det er det som er så fint med de låtene, at de er veldig... jeg synes det er et helt fantastisk album på mange måter. Et av de bedre albumene jeg har hørt fra norsk musikk, og spesielt på engelsk. Jeg skulle ønske at han på en måte var større internasjonalt også, fordi det er alt jeg kan si. Det er utrolig, utrolig kult album. Ja, shit. Jeg er helt enig med det du sier. Vi gjorde jo en liten anmeldelse på det albumet for ikke så lenge siden. Ja. Hva den fikk? 9 av 10. 9 av 10 fikk den. Oi, wow. Men jeg lurer på om jeg egentlig vil gi den 10 av 10, men vi turte ikke gi 10 av 10 på første albumrating. Ja, for hva er det som trakk den ned eventuelt? Ja, hva var det? Nei, for meg det som trakk den ned til at den ikke var en 10 av 10 er... Overgangene. Ja, eller nei... Jeg skulle ønske det var litt mer sånn flytende overganger mellom noen av låtene. Og jeg er veldig glad i sånn 10 av 10 album for meg, for eksempel Pink Floyd Animals eller Pink Floyd Dark Side of the Moon. Selv om alle liker jo det albumet, men det er for meg, det er et perfekt album på mange måter. Så det var det egentlig. Det er ikke nedtrykk. Jeg ser på 9 av 10 og 10 av 10 som nesten egentlig det samme. Jeg rangerer de 2 og 2 på en måte. Så vi kan, 9 av 10. Jeg kunne kalt det
10 av 10, men jeg føler ja, det 9 av 10 er derfor. Det Altså, Bahari, utrolig dyktig artist, og jeg er ja. stor fan. Ja, Og fett. jeg så han liket det også, faktisk. Ja, han Oi, reproduserte. ok. Se der, ja. ok, Se der. gøy. Jeg tror norsk tekst det er så, altså det er sånn det eneste, altså et av mine favorittalbum er Noen ganger og andre av Cezinando. Det er jo kanskje litt veldig sånn Det er gammelt. ikke gammelt, det er Nei, bra album. det er bra, bør man jo men kjenne til. jeg prøvde liksom å tenke på noe litt nytt, da. Regnvær hadde jo et dritbra norsk album de slapp. Fordi nå går Nå jeg går vi gjennom jævla her. gjennom her, fordi det er ett album. Eller hører du på hiphop? Nei, jeg gjør ikke det. Ok. Kanskje da- tiden er inne. Kanskje Ja, kanskje jeg burde gjøre det. Nei, vet du hva, jeg syns egentlig Regnvær sitt nye album det er poppete. Ja, det er veldig poppete. Hva heter det igjen? Blomsterengetra? Ja, det heter noe sånt. Jeg skal bare De er fact-sjekke ganske det. nye også, og det er jo fint å Sjekke ut det. sjekke ut litt av det. Tårer i Fett, en fett. blomstereng. heter Tårer i det. en blomstereng. Tårer i en Det er blomstereng, ja. utrolig det er ganske pop. Ja. Men jeg syns det er veldig kult på bandpop. Ja. Det gjøres Mm. ikke så mye på norsk. Det er litt kult å høre det. Og Ja. de er jo faktisk også Universal. Ja. Ok. Dere er jo Noen kollegaer om kollegaer. det. Wow. Det er så Så gøy. det bør du sjekke ut. Ja, ja. Men Hvordan runder man av? Hvordan runder man av sånn her? intervju? Ja, ikke spør meg. Skal vi ta og synge en låt? Nei, Åh, faen, det har vært så jævlig krise. Holy Nei da, jeg bare kødder. Fy faen. Nå skal jeg og Sole være stille, og så skal Det du er sinnssykt varmt her. Bare Vi sitter i et drivhus. Ja. Liksom, ja, Ja. det skulle ikke være så varmt. Det skulle ikke være Ja. sol. Nei, de trodde bare skulle være liksom overskyet regn. Men, Ja. men vi må bare avslutte med å si Tusen takk for at du stilte opp. ja, Ja, takk selv, Det herregud. takk. er Veldig gøy, virkelig veldig gøy. dritgøy. Ja, Mm. Vi må si shout-out til Celine også, Ja, som shout-out til sitter Celine bak bak kamera. kamera. Shout out til Celine. Det Bra å si. er, Nei, takk for at dere lytter på. Yes! Yay! yes! og, Og vi må nå begynner jeg begynner faktisk å miste det litt, for jeg er så varm her. Det har vært veldig hyggelig, og Det er veldig koselig. vi gleder oss så mye til å se veien videre. Og se Ja, hva det du blir spennende. Og alt sammen. Plata kommer til å fortsette å snakke om din musikk, om deg og alt sammen videre. Og så ses vi på Fett. Og Slottsfjell. vi ses på Ja, det gjør vi. Ja. Å, gleder meg. Ja, Det blir dritbra. blir morsomt. Nå kommer det her ut sikkert etter Slottsfjell, Faen. men ja. Wow, det var så bra på Slottsfjell! ass. Det var kjempebra på Slottsfjell. Nei, det Vi snakket om Doja Cat. Det blir bra. Ja, herregud. Ja. Det blir sjukeste. Hva tror du var forventningene der? Har du bare sånn Vi må Det er det fortsette. som er så Beklager, spennende. bare- Ja, ja. Nei. Det er sånn spennende med artister, da, er at de gir noe annet til publikum. Selv om musikken er en ting, så er det på en måte energi de skaper i publikum. Da. Det blir veldig spennende å kjenne på energien den skaper inni meg. Så Ja, det- herregud, vi kunne jo fortsatt med en ny del som var live. Ja. Merker jeg nå. Ja, Men ja. ja, vi må bare avslutte på en eller annen måte. Tusen takk. Ja, takk selv. Takk Herregud. til dere som Hører og lytter på. Yes. like, Like, subscribe, subscribe, vink i kamera. Smil og vink. gi god review. Ja. 5 stjerner på Spotify. Og Ja, ja, like, ja. subscribe og ja. Det er det. Ha det! Ja. Til neste gang. Ha det bra. Takk for meg.